Det er jo hummersesongen er jo nå. Hummersesongen er nå. Det er nå du kan fiske. Nei, hummersesongen har nettopp åpnet den. Så det er jo ordentlig kortreist, ja. Ja, for meg nummer én er jo uansett pinnekjøtt, da. Og så det å komme hjem til familien, ha alle samlet. Det er jo veldig sjeldent, vi har i hvert fall. Ja, bare ta det rolig. Ja, det er jo da samles. Men familien er jo, det er jo stort, så jeg er fan av julekalender på TV, altså. Hvilke ser du? Mange. Ja. Jeg har sett det julekalender, og jeg har sett siden jeg var liten. Litt skummel. Jeg synes han faktisk var litt skummel når jeg var liten. Og så har jeg kommet noen nye på Netflix også, ja, de siste, som er litt fine. Og så er pinnekjøtt en klassiker. Ja, for det er pinnekjøtt. Ja. Vestlandet er pinnekjøtt. Vilsø eller de er tamme? Nei, ikke så vilt, ja. Er de hvite søene? Jeg blir som regel servert te. Jeg lager ikke så mye, så... Men det pleier å være Idsø, ja. Det er liksom den lokale slakteren. Den er helt mye bra. Den har spist til damene de mye. Ja. Eller, kjøper de på. Måtte alltid ha Idsø fra meny. Jeg merket det. Hadde aldri hørt om det før nå forrige jul. Og så pakkene. Pakkene er jo fine. Ja, pakken er fin. Pakken er fin. Ja, vet du hva? Den aller beste, ja, det er den var med på listen. Den pakken jeg får etter vi har spist hummer på lille julaften, da får vi alltid en pakke. For at vi ikke skal glede oss så mye til pakkene, liksom, dagen etter. Da. Du får liksom en forsmak. Ja, får en liten forsmak. Og den feelingen når den pakken kommer, hvor du ikke har peil. Fantastisk. Ja. Den gleder jeg meg til i år. Hummer på lille julaften. Ja, det er hummer. Det er første gang jeg hører. Ja. Hva er dere grandis? Ikke sånn spesielt på lille julaften, faktisk. Bare vanlig. Ja, nei, det er hummer. Det er hummer. Kortreist hummer. Det er det ute i Østfold. Ja. Så det er helt overleggende. Åh, nei, det er godt. Og den feelingen når du får pakken der, den må rett og slett innom. Ja, spesielt. Hvis det er noe du har ønsket deg også. Ja. Da... To flore er en smekt. Ja. Har vi noe mer, da? Nå har han ikke kvest til seerne her. Askepott litt til oppskritt, eller? Ja. Ja. Det synes jeg. 100%. Ja. Det er ikke mye tid jeg har brukt på Askepott opp igjen nå, faktisk. Nei, ikke heller. Begynner alltid da, så ja. Enda går i kirken i stedet for. Ja, kirken er... Ja, kirken selvfølgelig. Ja. Vi må slå et slag for kirken, faktisk. Ja, det gjør vi. Altid på julaften, kirken. Ja, klink faktisk. Kirken må inn. Den er bankers, faktisk. Den er bankers. 11-12-tida der, litt før, litt ut av senga, opp der. Ta på deg dressen, eller? I kirken, ja. Ja, dressen må på. Treffa litt kjente. Ja, det er fantastisk. Ja, fint det. Da har vi det. Ja. Topp 3. Ja, kirken på julaften, ja. Det var tredjeplassen. Ja. Og så har vi gavene på nummer 2. Og pinnekjøtt, nummer 1. Ja. Klink. Fasit. Well done. Skulle tro dere to feirer jul sammen. Ja, jeg sier Vestlandet, det er... Det er noe med det. Det er noe likt, da. En som har den hummeren. Ja, den har den... Ja, hummeren har satt og gått litt ut. Det er ukjent for meg, altså. Ja. Nei, det tror jeg faktisk var... Hummer og tilbehør, altså... Ja, nei, det er jo hvitløksbrød. Ja. Altså hjemmelaget. Ja. Med majones, enkelt og greit. Ok, ja. Og så er det hummer. Det er sånn eksklusivt. Ja, det er eksklusivt. Det er jo Stenevik punge ut for... Nei, men jeg føler vi er jo fishermans hele gjengen, sant, ute i Østfold her, så det er jo... Kjenne litt folk og... Ja, men jo deale litt, da. Deale litt hummer, da. Ja. Mye du kan kjøpe med hummer, da. Ja. Det er bra verdi, da. Ja.